Kjære TV2-seere, den siste tiden har dere blitt påtvunget en vedvarende høyrøstet selvfeiring her på Norges nest største TV-kanal. Personlig synes jeg det har vært mer enn nok hylles nå. Det er på tide at noen kommer med en dyp og uforbeholden unnskyldning til dere der hjemme for alt dere har vært nødt til å svelge unna i de 10 årene denne kanalen har eksistert. Det aller første jeg vil be om unnskyldning for er politihunden Rex. Østerrikske sjeferhunder er kanskje det fremste nazisymbolet som finnes i dyreriket, og dermed uegnet som familieunderholdning. Dessuten beklager jeg de dårlige vitsene til det vi vattnet. Selv kaller han det glimt i øyet, jeg kaller det grå stær. Det var mange som gledet seg til den nye TV-kanalen i 1992, ikke minst NRK. Det var jo veldig mange på Marienlyst som pustet lettet ut da middelmådighetene over natta forsvant over til TV2. Men rett skal være rett, jeg synes TV2 har greid seg bra til å ha livnært seg på rester fra andre kanaler. Det er nok å nevne det halvspiste rekesmørbrød Helge Hamlov Berg, hest- og hyttehandleren Halvard Flatland, også Per Ståle Lønning da, et vandrende mikrofonstativ for barnemishandlere, fyllikere med sørlandsdialekt og Carl I. Hagen. Dere har vel alle skrudd på TV2 av og til og fått servert det dere tror er en direktesending fra et gruppestyremøte i Fremskrittspartiet i en eller annen avsidesliggende bygd. Ordskiftet har gått lystig om omskjæring og muslimske kjeltringer, og det brunbeisa skrukketrynet med kulemage i midten, det er ordføreren, tenker dere. Men nei da, det er feil. Det er Oddvar Stenstrøm i debattprogrammet Tomgang. Han lanserer problemstillinger som: bør vi sende kosovoalbanerne hjem eller drepe dem der de er? Bør vi la innvandrerkvinner ta seg til rette på norsk kurs når vi vet at krigsseilerne drikker seg hjert på metanol? Hvis TV 2 skal takkes for noe, så må det være at kanalen har gitt naive, blonde vestlandsjenter sjansen til å stå foran Norgeskartet og vise fram de nybarberte armhulene sine. Og på den måten har disse jentene blitt reddet fra å gå til grunne på midtsiden i Aktuell Rapport. Og mens jeg husker det, jeg må bare beklage det der med Arve Juritzen. Sorry, det var overhodet ikke meningen at han skulle på TV. Når selv homoene skygger unna, så sier det noe om utstråling til den fyren. Dere sitter kanskje og tenker at nå sitter virkelig Otto Jespersen og driter i eget reir. Ja, jeg gjør faktisk det. For det er jeg som er gjøkungen i TV2. Og som dere ser, jeg er i full gang med å gjøre det en gjøkunge skal gjøre, nemlig å knuse alle de andre eggene. Jeg har allerede fått Per Ståle Lønning vekk fra fredagskvelden og over på frokost-TV, der han gjør sitt beste for å gi folk en jævla start på dagen. Men jeg kommer ikke til å hvile før han ender opp som stillbilde nattestid når kanalen har gått av lufta. På lang sikt er målet svart skjerm, men i første omgang så vil det være løft å få bort alt tompreike mellom reklameinnslagene. Hvis dere virkelig er ute etter å se underholdende fjernsyn med mening, dybde og brodd, så skrur dere på NRK på tirsdag 22.30. Takk for meg.